I denne videoen skal vi ta for oss en av Photoshop sine viktigste kommandoer, men likevel en av de eldste, og det er Levels. Det er to forskjellige måter å bruke Levels på. Den ene måten er ved hjelp av Image, og deretter Adjustments, og så Levels. Hvis vi gjør noen forandringer i bildet her, så vil disse forandringene bli gjort direkte opp på dette bildet. Så du vil med andre ord ikke kunne gå inn i ettertid og forandre hvordan denne her kommandoen fungerer. Så med andre ord, ikke dette er den lureste måten å gjøre det på. Det finnes en annen måte å gjøre det på, og det er ved hjelp av Adjustments-panelet. Og hvis du ikke har det fremme i din versjon av Photoshop, så går du opp til Vindu, og deretter til Adjustments. Og denne er kun i den nyeste versjonen av Photoshop. Så da manøvrerer vi, ikke den, men nummer 2, og trykker på den. Og ja... Som du sikkert ser, så ligner dette her veldig mye på histogrammet. Det er fordi det er helt likt. Men her har du ikke muligheten til å se det i farger. I Levels-vinduet har du tre forskjellige spaker. Den til venstre representerer de mørke feltene i bildet. Den i midten representerer gråfeltene. Og den til høyre representerer de lyse feltene. Om vi beveger på noen av disse spakene vil bildet forandre seg. La meg demonstrere hva som skjer. Hvis jeg drar i den mørke, så skjer dette. Drar jeg i midten, så skjer dette her. Og drar jeg i de lyse, så vil alt bli lysere. I mange tilfeller vil jeg med en gang åpne opp et bilde, åpne opp Levels for å se på histogrammet, og hvis jeg ser at mye av detaljene ligger i midten her, så vil jeg justere Levels sånn at jeg treffer akkurat det punktet der det begynner å bli litt data. Og det er veldig lurt å gjøre, for da blir bildet ditt mye, mye mer riktig. Hvis du for eksempel har tatt et bilde som er veldig grått, så vil litt forandringer i Levels kunne reparere det bildet. Hvis vi holder inne alt på tastaturet vårt mens vi drager i en av spakene, så vil visningsvinduet forandre seg. Da ser vi, det vi ser nå, det er først så ser vi masse svarte prikker i teorien. De svarte prikkene, det er felter som er utbrent. Og så ser vi mye gult og litt blått. Det er de gule og blå kanalene som begynner å bli utbrent. Det du skal være mest forsiktig med, det er når ting begynner å bli helt svart. For da er alle kanalene utbrent. Som andre ord kan du fort finne ut hvor langt du kan dra spakene. Ikke veldig langt i dette bildet her. Det samme gjelder hvis vi drar av fra denne siden. Da skjer det samme med en gang. Og da er det, når alt blir hvitt, så er alle kanaler utbrent. Når det er farger, så er det kun noen få av kanaler som begynner å bli utbrent. Ingenting skjer hvis du drager i midten. Under dette feltet finner vi to til spaker som ligner ganske mye på de spakene over. Den eneste forskjellen er at disse spakene, du kommer ikke til å bruke de veldig ofte for å si det sånn. Det de gjør er å fjerne kontrast fra et bilde, og forvandle det sakte men sikkert til et matt bilde. Da har du den svarte spaken, vil du fjerne svartnivået gradvis i bildet. Og det motsatte skjer selvfølgelig hvis du drar i den lyse. Da forsvinner de lyse kontrastene i bildet. Og ja, det var egentlig alt jeg skulle snakke om i denne videoen. I neste video så skal vi snakke om naboen til Levels, og det er Curves. Dette er to kommandoer som er ganske så like, men Curves gir brukeren litt mer frihet enn det Levels gir deg. Så vi fortsetter i neste film.